plutselig så hører vi vill jubel fra et av sidebordene her, og Espen Ulen Jørstad, det er tungt å være verdensmester når bordet eksploderer hver gang du ryker ut. Ja, nei, det var artig. Det var artig. Jeg jo ikke noe flink I PLO, så jeg her bare for å sosialisere, og det artig egentlig. Det jo ikke noe turnering jeg føler jeg har noe mye sjanse I, men det jo et veldig artig spill, så ja, det ikke noe vondt å ryke ut. Det blir vondt når jeg ryket av main event, og det blir jubel. Du, det mange som har lagt merke til når du har vært på TV-bord, den padden som du har med deg her. Hva er det du ser på? Jeg spiller noen pokerturneringer på nett som jeg hadde kvalifisert meg til før jeg kom hit. Så var det dag 2 som var midt under NM, og det var jeg jo ikke klar over når jeg kvalifiserte meg, men nå jeg jo nødt til å spille dem på tabletten da. Nå. Du godt gående? Nei. Jeg gått like dårlig der. Så vi satser på at main event, der skal det forsvares. Altså, vi har jo bra tradisjon for at de som presterer I VM, de presterer jo også I NM. Ja, stemmer det. Der har vi en par varianter, ja. Ja, enten det eller heads-upen, der jo videre, så jeg skal spille den I morgen kveld. Selvfølgelig, vi får jo se deg I morgen I semifinalen I heads-up. Det blir spennende, ja. Altså, det Holdheim-spillene som gjelder for deg denne gangen. Ja, det. Jeg spilte jo 8-game, og jeg boblet over den I går. Jeg tror jeg bestod to før pengene I den. Men det var jo samme greia. Der jeg jo ganske blank I alle spillene, så det jo mest for artig. Du, det bra stemning på bordet. Hvem var det som slo deg ut, Espen? Han som I best stemning der. Han som gladest av all. Da kan vi gå bort og ta et ord også. Hva var det du gikk inn med? Hva var det som var vinnerhånda mot Espen? Nei, han kom inn veldig tørt der med 2-3-8-7, tror jeg. Og sannheten, kan vi få den også? Jeg husker ikke. Som vi ser, det god stemning på bordet, men dessverre så vi uten en verdensmester.